Takk for at du hører på en podcast av Harte Kvern Kultursenter, produsert av Dobbeltritt Media. Prosjektleder, det meg, Malin Wolstad. Velkommen til Bratikas, den podcastserien der du kommer litt under huden på ekte nordtromsinger. Jeg heter Agnete Båtnes Bråten, og med meg har jeg Heidi Johanne Blomli, og vi skal lede dere gjennom hele denne serien. I denne episoden skal vi til Lyngen, uke er. Og vi har fått med oss to gjester i dag fra Lyngen. Og hvem er det vi har fått med oss? Vi har den kvenske ordføreren i Lyngen, han Dan Håvard Jonsen, og hun Laila Lanes. Og jeg kan jo begynne med deg, Laila. Har du lyst til å fortelle litt hva du jobber med, og hva du er aktuell med for tida? Ja, jeg har jo jobbet i NRK siden 1987, så det begynner å bli noen år. Og de siste snart fem årene har jeg jobbet for NRK Kvensk, en ny nettside som vi opprettet da for fem år siden. Og fått virkelig satt meg inn i den kvenske historien vi har her oppe i nord, som så mye større enn det som kommet fram hittil. Så, og det også bakgrunnen for at jeg da akkurat nå har sendt inn manus på en bok som kommer i løpet av høsten, som handler om den kvenske historien, men spesielt kvensk historie rundt Lyngenfjorden og min egen oppdagelse av den og min egen identitet. Ja, hvordan er det å oppdage at man er kven som voksen? Det er jo veldig rart. 15 år tilbake i tid så visste jeg nesten ikke hva en kven var for noe. Det var et begrep som bare eksisterte bak i det en plass som en slags merkelig, uforklarlig, negativ assosiasjon. Og så begynte jeg med slektsforskning og oppdaget plutselig at jeg hadde massevis av røtter ned i Tornedalen. Så det har på en måte, det har jo, en ting er jo at jeg har endret min profesjonelle status i og med at jeg nå er journalist for NRK Kvensk. Men også personlig har det vært en jeg bruker å si at det akkurat som jeg har fått fylt ut noen tomrom i meg som jeg ikke visste at jeg hadde. Jeg er på en måte blitt et helere menneske, føler jeg. Ja, det er jo ganske interessant, siden det er på en måte, det er jo identitet og det er så abstrakt. Når du sier at du hadde en negativ holdning til det kvenske. Var det, og det her er et arbeid med deg selv, når du fant ut at du selv var kven. Var det liksom, du måtte jo snu den holdningen til det kvenske da, for du måtte jo tenke positivt om deg selv. Ja, altså, jeg vil kanskje ikke si negativ holdning, men det var bare noen sånne assosiasjoner rundt begrepet kven, som jeg følte var litt sånn... Nedarvet, eller? Ja, nedarvet. Ja. Så, men da jeg oppdaget alt det her, så var det ikke noe vanskelig å akseptere det. At jeg hadde massevis av kvenske aner. Og det var også med på å forklare hvorfor jeg aldri har følt meg helt som en same. For jeg har jo meldt meg inn i samemanntallet for masse år siden, da samemanntallet ble opprettet. Men samtidig så hadde jeg litt sånn, ja, er det egentlig helt riktig? Det var liksom ikke helt rett det heller. Så noen har fått både det samiske og det kvenske. Og så er jo nesten ikke norsk i det hele tatt. I DNA mitt, altså 2% norske eller skandinavisk DNA. Men det norske er jo med selvfølgelig fordi at man er vokset opp som nordmann. Ja, for dere sa når dere kom kjørende hit i lag, at dere faktisk er slekt, som dere har funnet ut via slektsforskning da. Ingen av dere er særlig norsk. Nei, det stemmer jo det. Altså, jeg oppdaget jo på denne DNA-testen at jeg og Laila var i slekt. Godt ute selvfølgelig, men i slekt. Og det er jo nesten 67% finsk, og litt mer norsk enn Laila, ikke mye, 6%. Så vi er nå et folk her oppe bestående av nordsvensker, nordfinner, og veldig lite innslag av opprinnelig norsk. Jeg er 95% finsk, bare så det er sånn. Oi, ja det. Hvordan var det i din oppvekst da, Dan Håvard, med det kvenske og det finske, og det hadde du? Nei, vi hadde ingenting med det å gjøre, fordi at mine foreldre var kanskje den som var mest utsatt for fornorskning. Altså, hvis jeg spurte dem om, ja, om prater en samisk eller finsk hjemme med foreldre, altså, det ble ikke nok snakk om det. Nei. Det var ikke tema. Det var norsk. Hva tror du har tatt tak i det kvenske da? Nei, så jeg oppdaget det jo til min store forbøses egentlig når jeg tok den her MyHeritage altså, og så DNA, hvor mine forfedre har trødd sine spor, og viste seg at det er jo mye flere slektinger i Finland enn i Norge, i Nordfinland, så da begynte jeg jo å reflektere litt over det, og det er helt opplagt at
den här öst-väst-förbindelsen som har varit så utbredd tidigare mellan Lyngenfjorden och Nordreisa och så öst över till Finland och Nordsverige. Det, den har varit våldsamt stark i tidigare tider och det är så underkommunicerat i norsk historia att det är på tide att få den fram. Mm. Ja, det är nettopp det. Och det är det, det som jag har gjort en slags forskning och det är att jag har fått översikt över en väldigt stor del av befolkningen runt Lyngenfjorden i 1801-folketellingen. Och det ser jag att väldigt många utav dem som då är registrerade som lappefolk i 1801 egentligen har kvensk bakgrund. Eller kanske bägge delar. Men i vart fall så är det stor skevhet i registreringen av vem folk var i 1801-tellingen. Det visar kanske också det mangfoldet som var och att kanske det var lite blandning att man inte visste. Ja, vi har ju diskuterat det här för dere kom. Hur hade Nord-Troms sett ut? Ja. Visst inte förnorskningen hade skett. Har dere tänkt på det någon gång och vill dere reflektera lite över det med oss? Jag tror vi hade varit trespråkliga för det första allesammen. Det tror jag går. Ja, det är helt upplagt att förnorskningen har nog satt sitt spår i Nord-Troms mycket starkare än alla andra plats. Det att vi har mistet språk. Det har de ju försovit inte i den samma grad i Finnmark där vi hade samma utfordringar, men i Nord-Troms är ju språket nästan utslettat. Mm. Både på samisk och finsk. Så det är nog det största forskningen, men så tror jag ju också att det är en del sån geopolitiska värderingar här som är gjort och det är klart det är vanskligt att förutse för det att den förnorskningen kom ju rätt slett som ett resultat av rädsel från regeringen att vi är trua från Finland och därför sätter vi upp en gräns och vi ska sluta med finsk språk för det att de var rädda för att Finland rätt slett skulle överta den här delen av landet. Då hade Norge varit ett bra fattigt land egentligen. Visst de hade mistat hela det mangfoldet som är här uppe och fiskeri och ja, i det hela tatt. Jag har också spekulerat mycket på hur de ville Nord-Troms och för så vidt Finnmark också sett ut befolkningsmässigt, visst det hade varit för den enorma invandringen eller förflyttningen av folk från Nordfinland och Tornedalen. Ville det bott så mycket folk här i det hela tatt alltså? Ville det varit mer alltså ville de ville inte komma söderfra och flytta in i samma grad. Så jag tror det ville varit ett helt annat område och så befolkningsmässigt. Mm. Dere sier jo at dere har oppdaget det i voksen alder, og hvordan er det den reisen for å ta det tilbake? Fordi det kan, dere sier jo at det har vært mye negativt i oppveksten, dere har ikke fått hørt om det. Hvordan, har dere noen opplevelser som Alltså Laila är nog mer den rätte att svara på det spörsmålet för att jag sitter ju med en del heldigvis ända kanske kort tid beslutningsmyndighet som jag kan vara med på att ta tillbaka till samhället vet alltså Lyngen alltså det snackar om skilting på kvensk och en del såna ja såna synliga ting som kan på en måte bringa lite av historien tillbaka och så har jag pratat lite med Laila om en liten sån framtidsvision som kan sätta ett bra fotavtryck så vi som nu alltså det som är min uppfattning här att det är en räcke som beslutningstaker och folk lite sån runt omkring i samhället som har finsk och kvensk aner som egentligen bara bör snacka i lag så tror jag det är fullt möjligt att få till ett ganska sån grejt fotavtryck av det kvenska och kanske ta lite tillbaka den historien som vi har mistat. Har du hört om uttrycket den kvenske våren? Ja, den jobbar med kvar dag. Den jobbar du med hver dag. Ja, journalistisk, ja. Det är bra. Ja, ja nej, det har ju varit otroligt att se vad som har skett de senaste åren. Så det med allt det som blomstrar upp nu. Och nu har det varit att sett Kvern i teatret sin föreställning 2 gånger. En gång här i Nordreisa och en gång i Oslo. Och bara se hur den bara träffar publikum. Och den träffar ju också folk som inte är kvernade. Men den träffar speciellt kvernar på de lite såre punkterna. Och de punkterna som är liksom touchy så och det är ju akkurat såna ting är ju så viktigt för att få brakt den kvenska kulturen lite mer i fokus att man får teater att man får efter vart böcker den blir ju på norsk kanske jag vet inte om vi klarar att få uppnå produktion på kvensk som folk kan läsa för frågan är ju klarar vi att rädda språket det är ju en annan sak men att folk har fått en
en uppvakning och en stolthet över bakgrunden sin, det är helt tydligt. Mm. Och det man tränger nu då, det är ju kanske sånt som du håller på med, skriva böcker om det för att lära upp folk i Norge, men alltså också oss kvänar som inte kanske vet så mycket om våra eget folk. Men också den det du säger Dan Håvard med skilting. Det är ju också viktigt för det har kommit i Nord-Troms. Förstår du sånt att Lyngen har hängt lite efter på den skiltingen? Hur är situationen idag? Alltså, vi har hängt lite efter och jag har sagt att för jag går av som ordförare som kan vara i löp av nästa år så ska det vara på plats. Och så jag har gett besked till administrationen om det och de levererar. Ja, det visar ju också hur viktigt det på en måte är att lyfta fram det och jobba med det. Och det är fint att man kan jobba med det och sånt politiskt och i NRK då och sånt. Absolut, jag är ju väldigt tillhängare av ett mångfaldigt samhälle med stor förståelse för alla kulturer, ikke sant? Och det är helt upplagt att vi bör lyfta det som är vår förhistoria. Alltså den kulturen kan ju inte stickas väck i vart fall, så nej då, så jag ser väldigt fram till att bli skiltad på tre språk i Lyngen och i vart fall finsk. Och jag är ju lite missunnelig på Storfjord som har det på plats allerede. Det är en av de platserna i Storfjord, det är långt föran oss. Blir det kommunenavn eller blir det gatan? Blir det alltså, först och främst kommunenavn och stadsnamn där det är på en måte föles riktigt för den som bor där. Och där det finns. Ja, där de på en måte erkänner det. Det vill säga i stort sett hela Indre Lyngen. Mm. Men när du bickar över mot Svensby utöver där så är det lite mer sån, alltså de är inte lika klar på sin identitet. De är mer norska där och det har ju sammanhang med att havet var farled. Och det är nog fort riktigt det att det inre del av Lyngen där det var mest kvensk och samisk och så var det mest kanske det man kallar norsk i anförselstegn befolkning i yttre Lyngen som levde av rent fiskeri. Mm. Begreppet kvensk är lite vanskligt för folk i Lyngen att förhålla sig till för att alla kallar det för finsk. Och det har ju varit vanligt också här i Nordreisa, ikke sant? Så, och det är den processen ser jag för folk att acceptera att det ska heter kvensk och inte finsk. För när jag snackar med gamla folk på Furuflaten så säger de att det var aldrig någon som snackade kvensk här. Vi har aldrig hört begreppet kvensk eller kvän. Så det förklarar ju lite varför jag hade så diffust förhåll till det begreppet. För du säger ju också finsk konsekvens. Ja. Ja. Konsekvenser. Jag har ju i det bokprojektet mitt försökt att finna ut varför försvann det kvenska. För det heter ju kvensk helt upp till runt århundra, alltså 1900. 1920 ända heter det kvensk och så skiftade det namn. Sakte men säkert. Jag har egentligen funnit något klart svar på varför annat än att jag förstår att det har med förnorskningsprocessen att göra och det som efter vart blev stigmatisering av kvänner att det, du fick alla artiklar i avisan om räkorkvänarna och alltså dem för det att utöver på slutet av 1800-talet så kom det många som efter vart hade ganska dålig alltså, På 1700-talet var kvänarna ett tillskudd, för att då bodde inte folk här. Men efter hvert så blev de, kom de lite in till förträngsärje. Det var inte så god plats till dem ut på slutet av 1800-talet. Och därmed så fick du alla de här begreppen som räkar kvänar och de här. Och det är någon beskrivelse i avisarna av hur de såg ut när de kom över och sånt som gör att man skönner att folk inte tänker att ja, kvensk kan vi inte vara. Och så har du ju självklart finske fare och allt det här som kommer och Solhov som kommer. Vad är en finske fare? Jag kan säga något om det. I förhållande till Solhov också som då är liksom prototypen på en förnorskningsinstitution i Norge. Alltså den har vi ju på Lyngseidet och det blev ju byggt där utelukkande av politiska hänsyn. Ja. För det gör det ungdom norsk. För det är ett internat. Ja. Upplärning. Det är en skola rätt så rätt som skulle göra unga. Alltså huvudförmålet för den byggningen var att göra unga norsk. Ja. Och det klarte de ju väldigt bra runt hela Lyngefjorden. Ja. De hade ju sitt virkefält runt hela Lyngefjorden. Så alla som skulle gå på skolan måtte dit och bo där och bli norsk. Mm. Men har vi tagit den tillbaka nu? Alltså skolan. Den står ändå, sant? Den står, ja. Har vi tagit den tillbaka eller står den där som ett ont minne? Nej, det står ju där som ett nu är det en privat egendom och det är ju ett väldigt flott bygg och det är ju otroligt mycket man kan göra med det bygget, men det står nog där obrukta per dags dato och det är ju, jag tror det är Nordeuropas största träbyggning också. Det är ju våldsamt
praktbygge med nasjonalromantiske utskjæringer innvendig. Altså, det er jo en kulturreise bare å gå inn der, for da, der var det viking og hardanger søm som gjaldt, og vikinghistorie, og alt det lokale var egentlig vasket bort. Ja. Vasket bort. Mm. Og den ble jo åpnet i 1918, kanskje, 1918, tror jeg. Ja, en forløper i, på 1912, eller noe sånt. Ja. Selv ble skolen bygd da, på rundt 1920. Ja, 1920 var det, ja. Noe sånt. Hvor lenge var det skole der da? Ja, det var jo helt ute på 80-tallet, egentlig. Ja. Jeg har jo til og med selv vært lærer i en kort periode når vi bygde ny skole, så på i 2000-tallet, men... Det ble jo en vanlig folkehøgskole, ja, som alle andre folkehøgskolene etter, altså på 70-tallet og sånt. Ja. Og da var det jo ikke fornorsking lenger. Ja, så du var ikke lærer der mens den drev fornorskning, ja. Da det sto på som verst, forhåpentligvis. Nei, det var det. Da var jo politikken over, i hvert fall sånn, den erklærte politikken. Ja. Sammen, det. Men den ble jo bygd som et monumentum for den norske stat, og at det var en stor redsel for at Finland, altså det er jo bare 3 mil mellom Storfjord og Skibotn og Finland, og at Finland ville egentlig overta det området her. Ja. Ja. Altså den finske fare, bare for å si det helt kort, altså frem til 1918 så var jo Finland en del av, 1917 var Finland en del av Russland, storfyrstedømmen i Russland. Og da trodde man at det kom russiske, altså at de ville komme over fra Finland, og kolonisere Norge, altså det var jo, det var kjempedebatter i, det var en journalist i Aftenposten som skrev en bok som heter Den finske fare i mellomkrigstida, hvor han advarte mot Finland da, om at, og mot kvenene, altså de finskspråklige som da var en fare, og Skibotn var spesielt utsatt, så han nevnte spesielt Skibotn, og det var masse diskusjoner til lenge etter krigen, var det. Enda på 1960-70-tallet, enda i 1978, så var det foreslått at turister ikke skulle få lov å stoppe i Storfjord når de kom fra Finland. Ja. De var så nervøs for... Ja. Ja, altså, og Finland, men det var jo reelt for så vidt, fordi at Finland hadde jo en avtale med Hitler-Tyskland om at Storfjord, altså Skibotn skulle bli en sånn finsk utpost etter krigen. Så, ja, så det er jo det er mye politikk i det her. Det er nok det, og til en viss grad i datidens kontekst så er jeg som politiker, kan forstå en del av det som skjedde. Men nå sier jeg jo ikke at virkemidlene for å oppnå det motsatte er riktig, men jeg har forståelse for at det var en redsel for at rett og slett Finland og Russland skulle kolonisere den her, og i ettertid kreve eiendomsretten siden det bor bare finlender og russer der. Mm. Så det var jo der, og datidens kommunikasjon og informasjon til den som bestemte i Oslo, den var jo rimelig mangelfull, for å si det sånn. Ja, de stolte vel på de herene få de hadde sendt ut hit på oppdrag, og så kommer de tilbake med en skrøn historie, og da er det... Ja, de hadde jo vervet ganske mye agenter i Storfjordområdet. Det vet jeg at det var mange som jobbet for den norske sikkerhetstjenesten der i mellomkrigstida, og rapporterte jevnlig sørover. Storfjordinga. Ja. Rapporterte jevnlig sørover til Oslo på hvordan stået var. Ja. Nei, jeg skal bare si at enda opp til 1970-tallet så måtte jo alle finlendere som bodde i Norge jevnlig inn på politistasjonen og rapportere at de var. Altså, det var jo fri reise over grensene i nord fra Skibotn og sørover. Men i Nord-Norge så kunne man ikke reise fritt fra Finland. Det var egne passregler som gjaldt. Som en sånn etterdønning etter den finske far. Men her er jo masse detaljer som kanskje ikke er nødvendig å ha med, men bare så, jeg er litt innom det i den boka. Egentlig har overrasket meg at det gjaldt så lenge, at det enda lenge etter krigen, så hotellene måtte skrive opp alle finlendere som kom på besøk og rapportere inn. Yes. Det var, ja. Så vi klarer kanskje ikke i dag å skjønne helt hva de levde under da, de som levde på den tiden. Men for de som bodde i Nord-Troms da, og som var norsk da, med pass og slikt, så var det egentlig en naturlig del, fordi at denne fornorskingsprosessen hadde jo gått fra 1920, så var ingen som stusset over det, ikke sant? Altså det var helt, ok, ja, finlenderne er noe annet folk, og de er kanskje litt sånn, vi må kanskje passe på dem. Det var ingen som reagerte politisk på det her på 70-tallet, det var helt korrekt. Sånn fremover i Lyngen da, jobbes det mye med det kvenske,
politisk først da, kanskje? Ja, nei, så ikke nok egentlig. Det, du vet, det offentlige forvaltningen sliter med menneskelig arbeidskraft, altså rett og slett. Sånn at skal man få det her på plass, så jeg diskuterte litt med Laila, så trenger man ressurser som kan jobbe med det. Og, er det da ildsjæler man trenger inn i? Nei, egentlig ikke. Det bare... Jeg er jo 100% sikker på at finansiering er faktisk det minste problemet i Norge i dag. Bare du har dyktige folk som kan finne penger ute i systemet. For det flyter vanvittig mye prosjektmidler rundt omkring i det offentlige systemet. Så det er egentlig bare å finne noen som er dedikert og interessert. Ja, så skal nok jeg klare å lage både en og to og tre stillinger rundt akkurat det. Mm. Ja. Ja, så vi trenger egentlig folk som har lyst til å jobbe med det og som har... Lyst å bosette seg. Ja, jeg tror faktisk vi er kommet dit enn at vi må profesjonalisere det for å få noe til. Altså, ildsjeler blir vanskelig å utvikle det noe lenger enn det er i dag. Altså, det må være folk som har det som levebrød og er proff. Og det ser man jo bare på det samiske. Altså, når du ser den administrasjonen de har på Sametinget og alt de holder på og får tildelt og midler, ja, så er det helt opplagt at det kvenske må gå den veien nå. Mm. Men med deg, Laila, du som har... Et annet, ikke ha politisk syn på det. Hva du tenker om Lyngen fremover? Nei, så jeg har jo registrert at Lyngen er litt akterutseilt, som jeg sier, sagt, da, nevnte foran, at jeg synes det går litt tregt, men for flere år siden holdt et foredrag om kvenske Lyngen, og da sa jeg, ja, jeg har en utfordring som han har jo tatt tak i. Men jeg tror at det henger igjen ifra Solov og hele den fornorskingen som ble veldig omfattende i Lyngen, at folk trenger lengre tid på å ta tilbake det her. Det er rart med det, men man må liksom gi folk den tiden de trenger på å forstå at det her er kanskje viktig for deres egen identitet. Det er en litt sånn artig fun fact, fordi at det er jo lyngsværing fra gammelt av foreldrene mine derfra. Så skrøt jo foreldrene mine veldig av at Lyngen var en av de første plassene i landet der det ble 9-årig folkeskole. Ja, hvorfor det? Jo, selvfølgelig for å fornorske ekstra. Altså, ja, det var der den regjeringen trengte å fornorske. Men det har ikke jeg skjønt for i voksen alder. Altså, helt opplagt at Lyngen ble valgt ut som en av de første plassene i nord der man skulle ha 9-årig folkeskole. Og med bakgrunn i at man skulle sørge for at ungdommen ble norsk. Mm. Og det var et senter. Og, da, ja. Og det her var jo langt ut på 70-tallet. Ja, langt ut på 70-tallet faktisk. Mm. Så, det var på 60-tallet. Ja, det var kanskje slutten av 60-tallet. Jeg tror søsteren min rakk å gå realskolen på. Hun var vel den siste som rakk å gå realskolen. Og hun gikk vel kanskje i rundt 66-67 eller noe sånt. Ja, det kan nok være slutten av 60-tallet at det ble avklart. Og det er jo helt opplagt at det var for norske, altså sørge for at vi lærte oss det norske. Ja, jeg tenker, er det mye sinne da på fornorskningen, eller klarer man å forsone seg med det som har vært, eller er det veldig vanskelig? Jeg skal ikke si at det er veldig vanskelig, men jeg er indignert over at jeg ikke har fått vekse opp med en så rik bakgrunn, med tre språk og at det, og litt av årsaken til at det ble sånn som det ble, var jo det at man ville være med på denne velferdsoppbyggingen som Norge gikk igjennom etter krigen med Arbeiderpartiet. Det var jo likeverd og alt sånt over hele landet. Og det at man måtte kaste på båten to språk og to kulturer for å være med på den velferdsoppbyggingen og få del av den samme velferden som resten av landet, det irriterer meg ganske mye i dag. Mhm. Hvordan er det for dere når du kaller det jo den kvenske, det synes du kanskje er den eneste, men det er du jo ikke. Men at du er en kvensk ordfører, og du kaller deg jo for kven. Hvordan blir dere møtt i Lyngen? For du snakker om at folk trenger tid. Får dere noe negativt? Er det noe negativt med å kalle seg for kven i Lyngen? Jeg får jo høre litt innimellom at du og det der kvenske... Vi jobber bare med det. Jeg gjør det, i dag. Ja, nei, altså jeg opplever det egentlig ikke sånn, men jeg er jo liksom ikke frontet det så veldig hardt akkurat det. Sånn at jeg er nå en nordtromsing på godt og ondt, og der det viser seg at kvensk er det meste av det som er i meg. Sånn at,
men jeg har ikke frontet så hardt, men tilbake til den her fornorskningsprosessen, så tror jeg nok at det mer sorg over at vi har mistet egentlig vår kultur. Mm. Ikke så mye sinne, fordi at det var så naturlig blant den harde fornorskningen, altså foreldrene våre ikke igjen, at det der har vi egentlig ikke, vi føler ikke at vi på en måte er sint på noen, men kanskje at vi er fratatt en mulighet. At det mer sårt. Sinne. Ja, jeg tror nok vi inne på det der. Mm. Det jo også vanlig i hele Nord-Troms. Det jo mange av oss som har de erfaringen. Og det jo egentlig i ulike aldre også. Nei, det så bare for å si litt om hvor viktig det var for regjeringen å fornorske Lyngenfjorden og Nord-Troms, så bygde de jo Solhov, og den ble vel åpnet rundt 1920, som jeg forstår i den praktform det står i dag. Og hvis du omregner verdien av hva det koster, så ville det bygge i dag i norske kroner koste 500 milliarder. Såpass. Ja, så da sier du jo litt om hva et fattig land legger inn av ressurser for å sørge for at her blir det norsk språk og norsk kultur som gjelder. Men de kødde ikke med det. Nei, det var så viktig at de brukte 500 milliarder i Lyngen. Mm. Og det er mye penger. Vi hentet lærere og betalte den godt fra beste lærere fra Høst- og Vestlandet, som hadde med seg det beste av den norske kulturen. For å bosette seg, flytte fra familie, eller ta med familie kanskje? Nei, tok med familie til Lyngen og bosette seg der, bodde på skolen. Jeg husker du leste litt nå. Den eneste striden, jeg begynte å bli blakk, det var lite penger igjen, og vi hadde vurdert å kutte ut vannklosett. Det var ikke mange som hadde vannklosett i 1920, men da tok rektoren og bladde opp pengboka og sa at jeg tar og betaler vannklosettene, det greit. Oh, ja. Så nei, det var utrolig mye politikk, og det er nesten umulig å forstå for oss som sitter i 2022 og ser hvordan konteksten var for 100 år siden. Det er en vanskelig oppgave. Det er veldig interessant å lese de uttalelsene som kom fra han som da var kanskje den andre bestyreren, Leigland var den andre, ja. Hvordan han omtalte elevene og deres behov for å få lære seg norsk, og jeg klarer ikke å huske de sitatene, men jeg har satt og skrevet det her nå, jeg burde hatt et notat her nå kanskje, men den der holdningen mot det samiske og kvenske folket, det oser igjen i de uttalelsene der. Her er det liksom det norske som skal komme og redde folk fra all elendigheten de vokser opp i. Og det er et opplagt at det samfunnet som var her, den samfunnsstrukturen her oppe, var mindreverdighetsbasert. Altså det vi sett på som en sånn mindre, litt sånn undermålskultur. Altså det var sånn som indianerne kanskje opplevde i USA og med reservat. Så måten vi levde på her nord, det var liksom sånn B- og C-status, for å si det sånn. Og det var liksom ikke noe etterstrevet. Det skulle bli, sånn var det norske levemåten, og det ble jo innprentet ganske hardt. Og det har kanskje, altså det er blitt frem til i dag, det er enda litt sånn. Og da blir det veldig... Jeg tenker bare på mine egne opplevelser i hvert fall. Ja. Jeg tenker at dere har hengt igjen i folk i Nord-Troms og Finnmark, spesielt helt til nå i våre dager. Vi vet jo at for eksempel flere har sluttet på videregående skole, og så er det mange sånne tegn i samfunnet vårt som jeg tror har sin årsak i det som skjedde under fornorskingen. At det har hengt igjen i generasjon for generasjon. Har dere en tanke om... Både det samiske og det kvenske ble fornorsket. Det samiske har kommet mer tilbake, har reist seg opp og begynt å bygge seg mer opp. Det kvenske henger litt etter. Hvorfor? Ja. For det første så har jeg har gått inn i det her for å finne ut hva var det som skjedde etter krigen da. Og Einar Niemi, professor emeritus, som jo er den kvenske guruen vår, han forklarer det med at man begynte å skjønne etter krigen at fornorskingspolitikken måtte ta slutt. Og man begynte å skjønne at man måtte begynne å ta hensyn til det samiske folket først og fremst, og det kvenske folket er ikke nevnt frem til 1960 der omkring. Han mener at myndighetene hadde ikke kapasitet til å behandle to forskjellige kulturer. Liksom. De måtte ta tak i det samiske og liksom begynne å sørge for at
de ble behandlet litt bedre da, og dermed så ble det kvenske glemt lenge. Og forsvant jo mer og mer, og ble mer og mer usynlig etter hvert. Men det her med at kvenene det tause folk, stammer det litt derfra da, at de ble satt litt til sies, og så hadde de kanskje ikke krefter til å... Så lot de kanskje seg selv også assimilere i større grad enn mange av de samiske. Samene hadde reindriftskulturen, ikke sant, som da var veldig tydelig, og det var lett å se den kulturen. Mens kvenene hadde blitt norske, så de hadde latt seg assimilere. Sånn som min egen familie, etter krigen bygde opp en entreprenørbedrift som bygde skoler over hele Finnmark i etterkrigstida, gjenreisingstida da. Det var ikke snakk om å være kvensk eller samisk eller noe. Det gjaldt å være norsk for å få tilskudd fra distriktenes utbyggingsfond og alt sånt. Så gjaldt det å være norsk. Bytte etternavn. Men det opplagt at det sånn, når jeg som politiker, jeg ser jo den politiske innfallsvinkelen, fordi at det mye enklere med det samiske som ikke har sin egen, eget land på en måte, ikke sin egen nasjonalitet, det mye enklere å dyrke det innad i et land enn kvensk som blir altså, som vi oppfatter som finsk, og derav et annet lands identitet. Ja. Sånn at det er opplagt at det er mye vanskeligere å dyrke, hvis vi skal kalle det finsk, inn i Norge. Det vil vi ikke ha for nå, for å si det sånn. For 30 år siden da var det helt umulig. Og så er jo jeg 100% sikker på at Alta-utbyggingen og den oppmerksomheten den fikk, var det som gjorde at samisk virkelig fikk en ny renessanse, og det ble øst inn penger i Sametinget og backe den samiske kulturen. Ja, det er klart. Det var enormt viktig. Det var starten på den samiske oppreisingen. Og så kom jo samiske organisasjoner, de hadde jo startet litt før. Så det kvenske ble på en måte glemt av veldig mange, også dem selv på en måte. Ja. Ja, rundt akkurat det med, altså i Lyngen ligger vi nok litt etter med det å kunne tørre å identifisere oss med både det samiske og det finske. For jeg ble ordfører i 2015, og det var helt utenkelig at jeg skulle gå med kofte i 2015. Ikke, altså det ville vært folk ville ha ristet på hodet over hele Lyngen. Men for første gang i 2021 tok jeg på meg kofta i 17. mai-toget. Og det er jo egentlig et varsko at vi ligger litt etter i Nord-Troms. Har du egen kofte? Jeg har Lyngen-kofte, ja. Er det ordfører-kofte eller er det privat? Nei, det er privat. Det er privat, ja. Ja. Men vi burde selvfølgelig ha det som ordfører-kofte. Men da vet jeg jo, det blir et jævla ramaskrik hvis jeg skulle ha laget noe sånt. Så den tar jeg ikke for i neste periode. Nei. Er det noen måter vi som kvener, og dere som kvener fra Lyngen, kan uttrykke deres identitet i det dere tar på dere? Jeg kan jo si litt om det. Jeg kan starte med det. Og for meg er jo liksom denne Lyngen-kofta, det er faktisk en av mine identitetsbærere. Og for meg symboliserer det egentlig at jeg er fra Lyngen-området. Og i Lyngen-området der er det kvensk, det er samisk, og det er litt norsk også, innimellom selvfølgelig. Men hovedsakelig så er den kofta et symbol på, for oss som bor der. Og så kan jeg også si at vi ligger nok litt etter i Lyngen i form av at vi er litt for tilbakeholdende, og kanskje litt for fordomsfull, vil jeg anta. Fordi at når jeg ble ordfører i 2015, så var det helt uaktuelt å gå med kofta. Det gjorde jeg ikke. Men i 17. mai-toget i 2021, da gikk jeg med kofta for første gang ordførerkjede, og jeg fikk jo en del negative reaksjoner, det gjorde jeg, men flest positive. Ja, så bra. Ja, det er godt å høre. Jeg har det her som markerer både det samiske og det kvenske, et lite armband. Ja. Jeg har ikke noe kofte foreløpig, men jeg driver og tenker mye på det, men jeg tenker på, når vi vokste opp og gikk i 17. mai-tog, det var en av de tingene som begynte å fabulere over i forbindelse med boka. Så jeg husker 17. mai-togene fra før i tida, så var det jo ingen fra bygda som hadde noe drakt av noen som helst slag. Ikke bunad heller. De som hadde bunad, det var tilflyttere. Vi gikk alle i vanlige søndagsklær i 17. mai-toget. Og det bare slo meg at hvorfor var det sånt? Vi hadde ingenting å være stolt av. Vi var vokset opp med som et folk som ikke hadde noe fortid som vi kunne være stolte av. Som Ivar Bjørklund skriver i Fjordfolket i Kvænangen
boka om Kvænangen, altså Kvænangens bygdehistorie da, at når han skulle begynne å skrive den boka, så og skulle ha folk til å fortelle om historien, nei, vi har jo ingen historie, sa de i Kvænangen. De skjønte ikke det at det fantes en historie, for det hadde ikke bodd nordmenn der. Så han stusset over at hvorfor må det nordmenn til for å lage historie? Mm. Men sånn var det altså. Og et bilde fra 1924 som kommet over i forbindelse med bokprosjektet mitt fra Solå, viser nettopp det at det var ingen som hadde noe bunad eller noe samisk eller kvensk drakt eller noe som helst. Alle gikk i søndagsklær. Det ganske rått. Ja, og det Laila inne jo her. Det ganske interessant, for jeg opplever jo at vi for dårlige på den identiteten vår. Hvem vi som bor rundt denne fjorden? Altså, hvordan fotavtrykk har vi satt, og så videre. Og det var en av grunnene at jeg var veldig pådriver for å få Bålsrud-innspillingen til Lyngen, at vi skulle ta den dit, fordi at der, så det var der den startet på en måte. Der fikk han hjelp, og det var der historien skjedde. Og det å ta Bålsrud-fortellingen til Lyngen, som kan fortelle litt om, en liten del, en lite vindu om, hvem vi som bor rundt denne fjorden. Det viktig, og det blir viktigere og viktigere i fremtiden, for vi har en jobb å gjøre der for å gjøre barna våre stolt av vår identitet. Det var for øvrig mine onkler som hjalp han. Hvordan er det dere viser det samiske og det kvenske når dere fer ut av Nord-Troms? Hvordan, jeg altså, ikke flink. Jeg strever enda med det. Jeg inne i en prosess. Håper jeg som ender med at jeg kanskje skaffer meg en lyngenkofte, for eksempel. Fordi at jeg kjenner at på 17. mai så kunne jeg godt tenkt meg å ha noe som markerte det at jeg har en litt spesiell bakgrunn fra et veldig spesielt område. Mm. Så jeg jobber med det, men det er rart man vokst opp. Når jeg går og ser på folk med samiske kofter og ser hvor stolt de er, så blir det litt misunnelig. Og så føler jeg at jeg kan ikke gjøre det samme helt, fordi at, ja. Mangler vi noen markører, kanskje? Den kommer om 2 måneder. Da ser dere ordføreren Lyngen, da vil 800 000 se han i Lyngekofte på TV, ja. I beste sendetid. Yes! Og det er da du har vunnet farmen. Det er da jeg har vunnet farmen. Ja, det er flott. Da får vi visst fram Lyngen og den stolte Lyngekofta. Stolte Lyngekofta og stolte Lyngenordføreren, ikke minst. Ja, ikke minst. Men så legger jeg merke til hvor positivt det blir tatt imot. Ikke sant? Hvis jeg går gjennom Karl Johan med Lyngekofta. Mm. Altså, det er jo, det applauderer jo fra Slottsparken forbi Skotsmann helt ned til Oslo S. Altså, det er helt altså, så det må vi bli bedre til å bruke de her kulturelle og de her identitetsbevisene våre. Vi har ikke så mange av dem, men vi må bli bedre å bruke de vi har faktisk. Mm. Så det å gå i kofte, det burde jeg har også gjort det oftere, selv om jeg bruker det hver anledning jeg har. Mm. Men det er jo kjempebra at du har en positiv opplevelse med, det. Men de fleste som kjenner ordføren vet at han er ganske uredd. Ja. Så det er forholdsvis uproblematisk, for jeg liker jo kanskje å provosere også litt, så jeg elsker jo hvis jeg klarer å provosere noe med den kofta, da blir det jo dobbelt så bra. Ja, for det er mange som har dårlige opplevelser med det å gå i sånne sydlige strøk. Nei, men bare i Tromsø så har det jo vært saker på det. Mm. Det skaper reaksjoner. Og det er jo en grunn til at flere og flere av oss bør gjøre det. Mm. Absolutt. Er det noe dere som kommune kan se imot andre Nord-Troms kommuner for samarbeid eller inspirasjon som har kommet litt lengre med det kvenske arbeidet? Ja, absolutt. Vi har ikke vært gode nok, og vi er litt for forsiktige i Lyngen til å kunne markedsføre oss eller vise den identiteten der. Så Nord-Troms har kommet langt, mye lenger enn oss i det. Men jeg har en plan at vi skal se om vi ikke får til noe som kan sette et fotavtrykk i Lyngen, som er ganske tydelig på det her med den fornorskningsprosessen som har vært. Kan du utdype? Ja, så det er jo ikke noe sånn. Det er jo bare en tanke. Ja. Det skal først ut i NRK Kvensk. Det skal først ut i NRK. Det tar vi ikke her. Ja, vi tar det. Ja. Lyngenløfte.
Lyngeløftet er et kjempebra prosjekt der vi kan implementere det kvenske, ja. Ja. Absolutt. Kan du fortelle litt, hva er Lyngeløftet? Nei, så Lyngeløftet er et prosjekt som vi setter ganske mye midler inn i for å løfte Lyngesamfunnet og på en måte ja, bidra til at det skjer flere positive ting rundt omkring i bygden og ikke minst i Lyngseid sentrum. Mm. Og der får vi frigjort en del kapital, så at vi bygger en del infrastruktur, men også kjører en del prosjekt knyttet opp mot utvikling og kultur. Laila, har du noen tanker rundt Lyngeløftet og hvordan det kvenske kan implementeres i det? Jeg synes jo ordføreren har mange gode tanker rundt hvordan han kan ta inn det kvenske i det, så det høres bra ut. Og så har jeg en liten utfordring til han, tror jeg, her vi sitter nå. Nå skal jo ikke jeg bli noe politisk akkurat, men jeg har tenkt mye på, jeg var i Skjervøy, og ordføreren der blitt opptatt av det kvenske. Den nye fylkesrådslederen, som fra Skjervøy, snakker om unge folk og trestammersmøte og stolthet og en del sånne ting. Og vi har problemer med at ungdom ikke blir igjen i Nord-Norge, og ikke minst i Troms og Finnmark. Og da tenker jeg, burde ikke politikerne dratt fram den trestammersmøte, den identiteten vår med tre forskjellige standpunkt, og fått ungdommene til å bli stolt over den. Kanskje ville ungdommene da lettere ha blitt igjen i Nord-Norge og ikke blitt fristet til å dra til Oslo, hvor de drukner i den store gryta. Men de kunne blitt her og virkelig vært stolt av, og, over sitt ståsted og sin bygd og sitt område. Mm. Altså, helt fantastisk innfallsvinkel, fordi at hvis du skal komme tilbake til en plass, ja, så gjør du det fordi at du har din identitet her. Altså, så det er et helt utrolig bra innspill. Men så har du på den andre siden, at, og der vi misser litt i Nord-Troms, tror jeg, det er på det her med at hvor inkluderende ser vi i forhold til mangfold. Der har vi en vei å gå, og der blir vi litt sånn kontrastfylt, fordi at vi har en ganske sterk kultur som ikke akkurat er inkluderende i utgangspunktet. Men det må du være for å kunne finne den identiteten som gjelder det samiske og det kvenske og det norske. Så det er litt paradoks her, vil jeg si. Og hvis jeg skal si noe om akkurat det med inkludering fra Nord-Troms og gjerne Finnmark, og så er vi dårligst i landet på det. Det er jeg ganske tydelig på. Og hvorfor? Ja, det kan være at vi er inne på det, har snakket om det allerede. Det her med at vi har gått gjennom en ganske sånn steinhard fornorskningsprosess og kanskje mistet den vi var på veien. Vi trenger tid til å finne tilbake igjen til hvem vi er. Ja, det kan være det, ja. Og også de unge må på en måte bli opplyst eller få en slags lyst til å bli kven eller samisk, eller den der identitetsreisa da. Ja, for det er klart, altså, hvis du kommer tilbake og har lyst å på en måte kjøre din identitet altså, ut, så møter du jo eldre folk som ikke aksepterer den. Mm. Og det er jo et problem, og ofte altså, folk som har en betydning i livet ditt i en eller annen rolle, altså, som virkelig sier at det der støver, der må du legge bort. Og da er man jo litt sånn ute å kjøre, ikke da? Så hvis vi kunne nå, i første omgang ha kuttet ut og hindret alle over 50 å gå på Facebook, så har vi jo vært i nærheten av å få løse den utfordringen. Og så, ja, da har vi vært en lagstegg for meg. Ja, det var en forslag fra Lignor før. Ja. 50 års maksalersgrense på Facebook. I hvert fall, når det kommer til kommentarfelt. Den kan være der og lese og bli opplyst. Det er helt korrekt. Ja. Men, ja. Ja, det er litt artig, fordi at når vi får ta et lite sidespor der. Jeg har jo vært med ungdommen inn på farmen, ikke sant? Og det er klart, mange av de der å møte en bedre vitende nordnorsk ordfører i 50-årene, det var plagsomt, ikke sant? Bort på en ung dame fra Grønneløkka som har levd livet sitt inn på ringtreet der, og i tillegg vegetarianer. Å, hjelp. Altså, jeg kommer jo fra en sånn kjøttproduserende kommune, da. Så det lå jo an til litt konflikter der. Hvorpå hun ser på meg, så sier hun, educate yourself.
educate yourself. Hva faen tenker du på da? Hva det ikke jeg kan liksom? Nå, jeg kunne ikke den andre synsvinkelen. Altså, jeg kunne ikke hennes innfallsvinkel. Nei, ikke sant. Og hun jo fantastisk. For du var ikke en ung jente fra Grønneløkka. Nei, altså. Nei, ikke sant. Altså, men hun var jo helt rett. Altså, jeg har jo sett meg inn I min verden, men jeg hadde ikke tatt meg bry og sett seg inn I hennes verden. Nei. Så jeg gikk gjennom en liten sånn her I form av å utdanne seg selv. Det var egentlig det du begynte med, at ja, man kan opplyse seg selv mye mer I forhold til den man prate med. Mm, absolutt. Men det går begge veier da. Selvfølgelig gjør det det. Ja. Ja, det påpekte jeg ganske tydelig. Hvordan det man går inn når man skal gjøre slektforskning? Altså sånn helt enkelt. Hvordan kan de som hører på det her? Du går inn på slektogdata.no og så finner du ut hvordan du skal gjøre det. Og det bestemt, man burde skjønne det. Det veier til slektsforskning, så det går an. Ja. Du må jo begynne å lete I folketellinger, kirkebøker og sånne ting. Og så arrangerer jo slekt og data også kurs da. Ja, ok. Du har holdt kurs også I det? Slektsforskning? Ja. Ja. Skal du ha noen kurs fremover? Det kan tenkes vi kommer til Nordreisa I løpet av høsten. Det kan hende at det interessant for Nordreisa hver gang. Ja. Altså det som gir håp for fremtiden, det jo det at den unge generasjon som kommer så utrolig mye flinkere enn vi var. Ja. Altså, og har en helt annen holdning så, til identitet og til flerkulturelt. Ikke sant? Det at dere to sitter her nå og har denne podcasten, det jo det som gir håp for fremtiden. Ikke sant? Og jeg kan bare si igjen, det er litt sånn nær historie egentlig. Da ble jeg ordfører I 2015, da var ungdom noe vi pratet om på konferanser. Og I 2019, da jeg merket det, da var jeg på en stor konferanse, Nord-Norges konferanse, og det var plutselig ungdom på scenen og tok en del av programmet. Jeg tenkte selv, altså, faen, er det her for noe? De står der og irriterer meg, egentlig, med sånne innfallsvinkel som var litt plagsom for oss voksne folk I anførselstegn. Og I dag, når jeg på en Senja-konferanse, så det stort sett bare ungdom som bidrar. Der vi pent må sitte I ro og holde kjeften igjen og lytte på hva ungdommen har å si. Og det gir meg håp for fremtiden faktisk, at vi får engasjert ungdom som virkelig tar tak I det de interessert I, og bryr seg og bruker de beslutningstakerne som gjerne litt eldre. Dessverre ofte litt, altså man trenger ikke være nærmere 60 for å være beslutningstaker. Ikke sant? Altså, men det at ungdom har skjønt hvordan det, samfunnet bygd opp, der man har et system som kan gjøre at ungdom får stor medvirkning. Og I løpet av 7 år, 8 år, så har liksom ungdommen virkelig tatt steget inn I voksenverden og ønsker å bidra I samfunnsutviklingen, og det gir meg fremtidshåp. Og når det gjelder kvenske, så har de ikke de fordommene som mange av de eldre har, heldigvis. Nei, det gjelder jo alt. Det gjelder jo med pride, og det gjelder jo med det samiske, og ikke sant, altså... Jeg har virkelig tro på at dere kan ha stor betydning for Nord-Troms-samfunnet. Så da konkluderer vi med sats på ungdommen. Ja, det jo dere som fremtiden. Tusen takk for at dere kom, Laila Lanes og Dan Håvard Jonsen. Takk for at vi fikk være med. Ja, takk. Ha det godt. Ha det.